Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kulturministeren. Det pågående arbeidet med langtidsplan for Forsvaret kan komme til å få store konsekvenser for kulturtilbudet i landet vårt. Forsvarets musikkorps, som i tillegg til å ha en viktig seremoniell og kulturell betydning i Forsvaret og for forsvarskulturen, også er et viktig ansikt utad for Forsvaret mot det sivile samfunn og i så måte en viktig kulturaktør. Har kulturministeren med det overordnede ansvar for kultur i Norge noen formening i forhold til at den kulturelle infrastrukturen kan bli vesentlig endret i tiden fremover? Statsråd Hofstad Helleland. Som representanten Liadal påpeker, så har Forsvarets musikk en viktig seremoniell betydning for Forsvaret. I tillegg så er Forsvarets musikk et viktig ansikt utad, og også viktig med tanke på at det er et ansikt utad for Forsvaret opp mot sivilbefolkningen. Forsvarets musikk, lokale kulturaktiviteter, det er med å skape nærhet og engasjement mellom Forsvaret og sivilbefolkningen, som jeg sa, og derfor så er også Forsvarets musikk en viktig kulturbærer. Som kulturminister så kan ikke jeg kommentere det pågående arbeidet med langtidsplan for Forsvaret, men jeg kan forsikre representanten Liadal om at regjeringen anerkjenner betydningen av Forsvarets kulturelle aktivitet. Forsvarets musikk er viktig også for sivilsamfunnet i de regionene de representerer og har stor betydning for den kulturelle infrastrukturen. At endringer i Forsvarets aktivitet også vil påvirke det sivile samfunnet er åpenbart, og dette er noe som regjeringen har med seg i behandlingen av langtidsplanen for Forsvaret. Haukeland Liadal. Jeg takker for svaret og for forsikringer. I proposisjon 1 S 1516 står det blant annet: Forsvarets musikk er gjennom tilstedeværelse og synlighet en viktig brobygger mellom Forsvaret og det øvrige samfunnet. Har det vært kontakt mellom Kulturdepartement i forhold til å diskutere den kulturelle merverdien og samfunnskontrakten som ligger i tilstedeværelsen av Forsvarets musikk etter at kulturministeren tiltrådte? Statsråd Hofstad Helleland. Jeg kan forsikre om at jeg som kulturminister har en god dialog med mine kollegaer i regjeringen, også forsvarsministeren, og at jeg, som jeg sa også tidligere, er opptatt av at Forsvarets musikk er og skal være en viktig kulturbærer, og at Forsvarets musikk har en stor betydning, ikke minst en seremoniell betydning. Sånn at jeg forstår, det har vært debatt tidligere i Stortinget i dag, der Arbeiderpartiet har vært veldig opptatt av at nå må man konsentrere Forsvarets ressurser nettopp på Forsvarets operative evne. Og det er jeg glad Arbeiderpartiet understreker. Og jeg tror også at det er hovedfokuset i arbeidet med langtidsplanen, sett fra flere partiers sitt ståsted. Haukeland Liadal. Jeg takker for svaret og setter pris på god dialog. En enstemmig storting sluttet seg til stortingsmelding 33 fra 2009 om kulturen i Forsvaret og de ambisjonene som lå i den frem mot 2020. Er det forhold nå, sett i lys av et fremtidig løp, som gjør at de militære kulturinstitusjonene med historie tilbake til tidlig 1800-tall anses som mindre viktigere nå enn for 6 år siden, da meldingen kom? Statsråd Hofstad Helleland. Som representanten Liadal godt kjenner til, så ligger Forsvarets musikkorps under forsvarsministerens portefølje. Det er ikke kulturministeren sitt konstitusjonelle ansvar, og det er ikke naturlig for meg å kommentere arbeidet med langtidsplanen for Forsvaret. Jeg konstaterer at Forsvarets musikk er en viktig kulturbærer. Det har stor betydning
for kultursektoren, men også for Forsvaret. Og så understreker jeg også at jeg som kulturminister registrerer også at Arbeiderpartiet sitt engasjement knyttet til Forsvarets operative evne i forbindelse med langtidsplanen er viktig. Og så får vi komme tilbake til hva innholdet i langtidsplanen er når dette blir lagt frem fra regjeringen.